Er ordentlig. Så vi begynner der, og så kjører vi motsatt etterpå. Vi begynner med puck, Fred. Tar vi ut, spiller ned motsatt kø. Vi gjør en timing. Vi får pass motsatt igjen. Så du det? Ja. Det var pass 1 og 2. Vi som spilte første passet, shortpasset, kommer inn i midten. Vi legger pass inn i midten igjen. Det skal være direkte over. Så du det? Linn, nå ble du urolig, ikke sant? Ja, nå ble det nært. Det langpasset kommer motsatt igjen. Gjør det kamplikt. Et pass eller skudd. Avslutt, stenga mål. Tar du to øvelser, eller? Stenga mål. Altså, den der tror jeg vi kan ta en pass. Bare en? Ja, men vi tar den en gang til, da. Vi har hatt noe av det lignende før, bortsett fra nå har vi lagt på litt mer varantre. Vi kommer da videre opp inn. Kommer pass. Pass ned i hjørnet der. Skjønte du det? Ja, ja. Så skater vi rundt med bredde. Med bredde. Vi vrir det passet i motsatt enden. Nå er det bare to spiller, sist kommer det tre. Det er helt riktig, Linn. Enten da, pass over, se fatning, ikke utenfor kontoret, eller skudd. Jeg tror vi nøyer oss med en øvelse. Hva var det du gjorde? Hva var det du gjorde? Hva var det du gjorde?